Jeg begynte virkelig å tenke over alt de sa og alt de gjorde. Og der begynner vel kanskje også denne litt forvirringa. Det å også være ved siden av at han slo meg, det er at han likte å ødelegge ting. Og knuste i biter mine ting. Vold i nære relasjoner er et stort helseproblem og kan kalles for en global pandemi. Likevel snakkes det ikke nok om. I denne podkasten vil jeg fortelle historier om partnervold gjennom 8 anonymiserte menneskers erfaringer. Jeg har selv jobbet med denne tematikken i mange år gjennom å undersøke min egen familiehistorie og gjennom mitt arbeid som journalist. Og det er viktig for meg at vi vet hva vi snakker om når vi snakker om vold. Hva som er vold, hvor vanlig volden er, hvor lenge den sitter i, og at det er mange der ute som vil hjelpe. Dette er en podkast om vold og overlevelse. Mitt navn er Madeleine Schultz. En kort advarsel. Noen av beskrivelsene kan være vanskelig å lytte til. Vi har unnlatt å ta med de groveste fysiske voldsbeskrivelsene i denne podkasten. Men de historiene vi skal fortelle, handler om flere former for vold. Det er jo et begrep som har blitt veldig, liksom, kommet veldig inn i folketallet. Mona Irén Hauge er forsker i psykologi og dekan ved Fakultetet for sosialfag ved VVID Vitenskapelig høyskole. Og hun har jobbet i mange år med å forske på volden i nære relasjoner. Og hvis du lurer på hva det egentlig innebærer, så har hun svar. Vold i nære relasjoner, det handler jo om å bli utsatt for vold fra en eller flere som du har rundt deg, som betyr mye for deg. Og det kan være en person som du har sterke følelser for, som du er glad i, som du har tillit til, og som du deler ansvar med, for eksempel for barn. Så den der nære relasjonen, det er jo, det er en man ofte vil være glad i, eller en du har også et avhengighetsforhold til. Vi tenker veldig ofte at vold er den fysiske volden, men vold er mer enn det. Det er jo også, all vold vil også være psykisk vold. Det å bli utsatt for fysisk vold, det er veldig skremmende. Det gjør deg redd og usikker, og vil involvere også det emosjonelle. Men det er også måter å bli utsatt for vold hvor det ikke forekommer fysiske slag, hvor det kan være trusler om hva som kan skje hvis du ikke gjør det den andre personen ønsker. Det kan være trusler om, som knytter an til barn, hva som vil skje med barna, med økonomi, med bolig, med venner og nettverk. Så vold er ganske sammensatt. Det er vanskelig å måle akkurat hvor mange mennesker som er utsatt for vold i nære relasjoner. Men Nasjonalt kunnskapssenter for stress og traumatiske lidelser jobber akkurat nå med en ny omfangsstudie av volden i Norge. I den siste omfangsstudien vi har fra 2013, så kommer det fram at rundt 16% av befolkningen, både kvinner og menn, har opplevd mindre alvorlig vold. Mens det er 8% kvinner og 2% menn som har opplevd alvorlig vold fra partner. Går det an å beskytte seg fra å havne i en voldelig relasjon? I denne episoden skal du få høre historiene til 2 kvinner, Elisabeth og Maria, og om de røde flaggene som noen ganger viser seg i et voldelig forhold. Vi møttes høsten 2003 på et utested. Jeg hadde egentlig ikke tankene at jeg skulle møte noen. Jeg var på et veldig bra sted i livet. Jeg hadde fullført utdanningen min, hadde vært alene med et barn. Allikevel, jeg følte at jeg hadde livet på stell. Jeg hadde fått meg en bra jobb, jeg hadde kjøpt leilighet. Altså det her. Og jeg var fremdeles ung og tenkte at livet, da hadde jeg på en måte opplevd noen litt sånn vanskelige ting i livet, mens jeg var full av optimisme og ung og tenkte at livet har jo noe bra i bakhånd til meg også. Så møter vi jeg og venninna mi som var ute, vi møtte en guttegjeng og spør om det var ledig ved bordet der, og så fikk vi sette oss ned, og så kom vi i snakk. Elisabeth ble kjapt betatt. Men var egentlig en veldig sånn fin type som var interessert, som spurte meg om ting, som
var viktig for meg. Han spurte meg hvordan det var å være alene med det barn, og han roste meg liksom så flink du har vært, og sa ting som egentlig ingen andre noen gang har sagt til meg. Snakket veldig mye om barna sine, og tiltalte meg veldig at han var så engasjert i dem. De fortsatte å holde kontakt, og det tok ikke så lang tid før Elisabeth og denne mannen her begynte å treffe hverandre ganske ofte. Det forholdet ble jo egentlig veldig raskt intenst. Og han var veldig god på å si de rette tingene uten å på en måte være sånn pompøs, eller at han prøvde å imponere meg på noen måte. Han virket, fremstod ikke sånn, han var bare sånn veldig sånn fin. Og kom på jobben min bare for at han måtte se meg. Sendte blomster til meg på jobben, ga meg en type oppmerksomhet som var bare sånn, oi, jeg følte at det vi hadde der og da var helt unikt og spesielt. Uten å ta med fortsettelsen, så var akkurat denne starten det beste jeg opplevde i hele mitt liv. Det er helt fantastisk å være nyforelsket sammen med sånn type mennesker. Det er jo det som gjør det også veldig skummelt. Når Elisabeth ser tilbake på begynnelsen, så ser hun jo at det var ting som skurret allerede da. Jeg var invitert på middag til han. Det var kanskje sånn date nummer to da, at vi hadde vært ute en gang. Og så møttes vi, han bedde meg på middag hjem. Veldig flink å lage mat. Tre retter, så vin og alt var veldig sånn fint, koselig. Og så sier han sånn i all sin vennlighet at for jeg hadde på meg en ring sånn, den ringen her betyr mye for deg, eller? Sånn, nei, ja, kanskje litt, jeg har jo arvet den da, så det er jo en etter mormora mi, hun er død, ja, det er egentlig, jeg gikk alltid og så på den ringen til mormor og syntes den var så fin. Hvordan det? Nei, jeg er veldig glad i gull, skjønner jeg. Og så ble jeg sånn, åja, så tenkte jeg, hvorfor sier han det? Det var litt sånn rart. Men det er jo egentlig ikke en sånn frekk ting sånn, der og da. Det var bare litt sånn rar ting å kommentere. Litt etter litt, og nesten helt umerkelig, så begynte Elisabeth å tilpasse seg. Ja, så jeg begynte å vurdere jo hva jeg sa. Altså, sånn, når jeg kom på middag til han neste gang, så hadde jeg jo ikke tatt på meg den ringen. Bare sånne små, bittesmå, egentlig ubetydelige ting kanskje, men det var det som er med dette her, og det er derfor du plutselig sitter i det også. Som å koke en frosk er det et uttrykk som heter. Når man varmer opp vannet frosken ligger i så gradvis at den ikke vil merke det før det er for sent. Og så begynner han å fortelle litt sånn om sin lidelseshistorie fra det forrige forholdet, om hvor vanskelig han hadde hatt det der. Sånn at han var så glad for at han hadde møtt meg, for han syntes han fortjente å være lykkelig nå, og jeg var jo en person som kunne gjøre han lykkelig. Og med det så begynte et slags sånt ansvar nesten å bli lagt over på meg. Elisabeth utviklet en stor respekt og sympati for mannen hun hadde forelsket seg. Kanskje var det også det som gjorde at det ble lettere for han å flytte på grensene hennes. Det her var jo en mann som la veldig mye av sin livslykke i bestemte former for sex. Han begynte ganske tidlig å presentere det for meg, og så var jeg ærlig og sa at det her er ukjent, jeg er uerfaren. Men så tenkte jeg at hvor ille kan det være, liksom litt artig sammen med rette mannen. Det kan man jo gå om på. Og når du på en måte gir litt på den fronten der, og så ser du den der lykken hos han, og hvor høyt han elsker meg og verdsetter meg, gjør at du får litt sånn, oi, det er dette som skal til. For da er du jo kjempeforelsket. Og på det tidspunktet han, i starten av forholdet, når han lanserte at naken hud og vanlig berøring er ikke det som er det mest fascinerende i min verden, jeg liker litt Anna, så kunne jeg ikke på det tidspunktet forestille meg at han skulle stå for liksom de største krenkelsene og ydmykelsene på det mest private, intime området som finnes.
Mannen Elisabeth nå var i et forhold med trengte ikke å bruke fysisk vold for å skremme og kue henne. Han jo en person som har i utgangspunktet et veldig tydelig kroppsspråk. Det veldig lett å se når han irritabel eller sint eller kald, avvisende, full av forakt. Alle de tingene der veldig lett å se på han. Han blir veldig sint. Han blir sint i hele kroppen og går ikke av veien for å slå den knyttneven i bordet eller i veggen rett over hodet mitt. Han har aldri slått med fysisk, men av og til når den knyttneven kommer over, rett over hodet ditt, så kunne det nesten vært lettere hvis den traff meg, for det hadde vært noe forløsende ved det på et vis. Ikke alltid at han sa ting, men han endret humør i forhold til ting som skjedde eller ting jeg sa, som gjør at jeg begynte å bli veldig forvirret, veldig utrygg. Jeg begynte virkelig å tenke over alt jeg sa og alt jeg gjorde. Og der begynner vel kanskje også den her litt forvirringen, at det hadde vært mye lettere hvis jeg bare kunne forstå hvordan han hadde det og hva han trengte. Elisabeth sitter rett foran meg på en videolink. Hun kunne vært en hvilken som helst norsk kvinne i midten av livet. Tid og sted, eller flaks og uflaks, det lite annet som skiller meg fra henne. Volden kan ta flere former, som for eksempel fysisk vold, psykisk vold, seksuelle overgrep, latent vold, omsorgssvikt, økonomisk overgrep, materielle overgrep, digital vold, negativ sosial kontroll, tvangsekteskap og kjønnslemlestelse. Forsker ved Nasjonalt kunnskapssenter for vold og traumatisk stress og professor ved Sosiologisk institutt ved Universitetet i Bergen, Margunn Bjørnholt, hun har jobbet med denne tematikken i mange år og har gjort seg opp noen tanker om hvordan man bør forstå volden. Det er viktig at vi beveger oss bort fra en sånn forståelse av volden som at det handler om enkelthendelser. Fordi det er akkurat det at det er en form for altomfattende tvangssituasjon, hvor det kan være ulike konkrete uttrykk for den situasjonen. Det kan være fysisk vold også, og ikke minst seksuell vold. Og andre på en måte elementer som man kan se på enkeltvis. Men det er jo det at alle disse tingene kan være en del av et repertoar. Et regime av vold. Det er også det politiet leter etter når de i dag skal etterforske disse sakene. Et voldsregime, eller en voldssyklus om du vil, kan være fysisk, men den må ikke alltid være det. Det å bryte ned et annet menneske, det kan man også gjøre gjennom psykisk manipulasjon, kontroll, truende atferd og konsekvent nedsettende ordbruk. Jeg tenker kanskje det beste er å sammenligne med en gisselsituasjon. Det er et angrep på personens integritet som et eget menneske, på friheten, på retten til å være seg selv, til å ha sine egne tanker, meninger, seksualitet, leve og være et eget menneske. Voldsutøveren tar kontroll og på ulike måter sørger for at man undergraves og undermineres. Mange slutter å tro at de opplever det de gjør, fordi det er manipulering. Det som på engelsk kalles for gaslighting. Og dette er teknikker som brukes, hvor man begynner å tvile på det man selv opplever, fordi man blir fortalt at det er det motsatte. At det er du som er gal, du som misforstår, at dette er kjærlighet. Vi har et veldig åpent forhold, og når det er kjærlighet, og vi skal alle vite alt om hverandre, ja, derfor skal jeg ha tilgang på alle dine konti på sosiale medier, til din bankkonto, og du skal ikke gå alene på do, eller inn i dusjen skal du ikke gå alene. Men man blir angrepet på så mange fronter at man blir underminert som en egen person og begynner å kanskje tvile på sin egen virkelighetsoppfattelse og lure på om det er en selv som er gal. Det er en skremmende tanke at man så lett kan havne i klørne på et annet menneskes kontroll over deg.
Men når vi forelsket, så blir vi kanskje også mindre kritiske. Grete Nordhelle har jobbet som advokat i en del år før hun utdannet seg som psykolog. Og med begge de erfaringene i baklomma har hun både skrevet bøker om og jobbet med konflikthåndtering og manipulasjon. Og selv om det vanskelig å oppdage disse menneskene, så finnes det ifølge Grete likevel noen røde flagg. Et rødt flagg når noen blir ekstra hyggelig. Altså blir litt vel mye, det for godt til å være sant, det jo et ordtak som heter. Og det det faktisk. Det for godt til å være sant. Når det blir, ikke alltid, men veldig ofte, når noen blir veldig på, blir veldig aktive, veldig positive, veldig charmerende, så bør vi egentlig sette litt på bremseklossen. Det ikke så lett, kanskje, å sette på bremseklossen for en person som også kan få deg til å føle deg helt spesiell. Det som holdt på å si, hemmeligheten ved for en manipulator, det jo at de bereder grunnen. Og det alt dette her hvor de enten fremstiller seg selv som fantastiske, eller de sier at du fantastisk. Og de bruker ganske mye tid og energi på den fasen der. Fordi at når du har da fått tillit til den personen, for de bygger tillit. Når du har fått tillit, så slutter du å ha oppegarden din. Vakten din. Da begynner du å slappe av, og da tar du for god fisk alt som blir sagt og gjort. Hvem av oss går egentlig rundt med garden oppe hele tiden? Altså, egentlig så det veldig vanskelig å gjennomskue på kort sikt at det noe annet bak, at dette ikke ekte. Og vi jo ikke der helt totalt skjerpet for å forstå. Og noen ganger så tar det lang tid. Jo mer vi sammen med noen, jo bedre kjent blir vi med dem. Så jo mer begynner vi å se andre sider, og det blir vanskelig å opprettholde det spillet hele tiden. Da begynner det å slå sprekker, så det når de sprekkene kommer, eller det begynner å murre litt, det da vi ikke må skyve bort den murringen, men virkelig ta den inn og kjenne på den. Det viktig å si at det finnes nyanser her. Ikke all manipulasjon vold. Nordhelle skiller også mellom hverdagsmanipulasjonen og den skadelige manipulasjonen. Så hvis du har med deg barn i en butikk som da veldig interessert i et eller annet, og så begynner de oppmerksomheten der, og så begynner du å si, nei, men se bort på der da. En avledningsmanøver, det en klassisk manipulasjonsstrategi. Dette driver vi med alle sammen. Men det jeg mest opptatt av, det jo den skadelige manipulasjonen. Og det betyr at det ikke situasjonen som gjør at vi manipulerer, men vi har det med oss i vår personlighetskarakter, og leter etter mennesker vi kan bruke og manipulere dem for å bruke dem til våre formål. Men selv når du har garden oppe helt fra begynnelsen av, så kan det være vanskelig å slippe unna voldelig adferd. Maria en kvinne som litt yngre enn Elisabeth, og som kom til Norge for en del år siden som student fra et land lenger sør i Europa. Av sikkerhetsgrunner stemmen til Maria fordreid for å gi ekstra anonymitet. Det som jeg husker, det da vi møttes for første gang, han virket kald og uinteressert. Det som jeg husker fra den kvelden, at jeg hadde noen indre følelse at han ekkel. Det var noe som jeg ikke likte i det der første møtet med han. Selv om hun hadde en dårlig magefølelse, så ble ikke Maria helt kvitt denne fyren. Og så en kveld flere dager etter, satt vi traff i hverandre. Så trengte jeg fikse en lyd, og ja, det var noe sånt, hvor han tilbyr seg å hjelpe meg. Så kom han en kveld og fiksa det. Så plutselig sa han, ja, da kan jeg bare, nå det for sent, og nå kan jeg bare overnatte her. Så sa jeg, nei, det kan du ikke. Så jeg husker jeg åpnet døra, og så ble han litt sånn satt ut. Så gikk han den gangen. Så kom han en annen gang og sa at han skal bli igjen der, og jeg kan kaste bare han ut, men han blir der. Så ble han igjen, og så skjedde det at vi la sammen.
Jeg søkte jobb på den tida, så dro jeg og søkte jobb og så videre rundt omkring. Leverte søknaden, og så begynte han å skrive sånn plutselig lange meldinger. At det var det beste sex han har hatt, og at han gleder seg å treffe meg igjen. Så det var ganske intens, det her. Vi så hverandre hver eneste dag, han skrev hele tida. Han skrev at han har aldri hatt en sånn dame som meg, og at han begynner å bli forelsket, og at han vet ikke hva som skjer, og han klarer ikke å vente til jeg kommer hjem, og sånne ting. Jo mer Maria vikles inn i forholdet, jo tydeligere blir hans mørke side. Kanskje 2 måneder etter han begynte å være sjalu, da fikk jeg jobb, og han var først misunnelig at jeg har fått jobb, fordi det er veldig rart at jeg kommer fra et annet sted og får jobb her. Så begynte han å sjekke klærne mine da jeg kom fra jobb. Så han sjekket gensene og lukta, begynte å lukte alt og spørre meg hvor jeg har vært. Denne mannen brukte også Marias bakgrunn fra et annet land mot henne, som en del av den psykologiske nedbrytingen. Han pleide å si at jeg kommer fra en jungelland, og at stakkars vi har sikkert ikke fått noen utdanning, og utdanningen der er så dårlig, og alt er dårlig, og vi har ikke lært noe, og vi er bare dumme, og så videre. Så pleier jeg å spørre han, ja, men har du vært og reist dit? Nei, det har han ikke, men det er man ser det i media, og alle er idioter. Og stjaler jobbene til han og andre. Ganske raskt etter at de ble sammen, så ble kjæresten hennes også fysisk voldelig, og ikke bare mot henne. Det også var ved siden av at han slo meg, det er at han likte å ødelegge ting. Det er det som ga han et eller annet, men han har masse ting som han knuste i biter, mine ting. Klær, og når vi var på ferien og han klikker, da skulle han ta kniv og skjære i alle skoene mine, og genser og ødelegge alle klærne som jeg hadde. Ved flere anledninger endte Maria opp med omfattende fysiske skader. Hun ble oppfordret av en venn til å anmelde, men hun turte ikke, for hun var redd for at det skulle skade hennes sjanser til å bli værende i Norge og jobbe. En kveld ble hun banket opp og ble liggende i oppgangen av en bygård. Jeg har tenkt mange ganger på det. Det er ingen som den kvelden kom ut. Den kvelden fikk jeg masse blodmerker, masse... Ja, det var... Jeg nesten begynte å blode. Han var en stor mann. For å sparke meg i ribbein og kaste meg ned trappa, og det er ingen som kom fortsatt. Maria kom seg til slutt ut av forholdet. Hun gikk til politiet og fikk beskyttelse. Men de psykiske arrene, de lever hun fortsatt videre med den dag i dag. Og noe av det vondeste for henne er å tenke på alle de årene som hun har kastet bort på denne mannen. År som skulle ha gått med på å stifte familie. Også for Elisabeth tok det tid å komme seg ut. I neste episode skal vi få høre mer om hvordan det gikk med den prosessen. Og så skal du få møte Anne. Og jeg skal prøve å gi deg et svar på et veldig vanlig spørsmål. Hvorfor går hun bare ikke? Er du utsatt for, eller kjenner du noen som er utsatt for vold i nære relasjoner? Sjekk ut dinutvei.no, ring ditt kommunale krisesenter eller VO-linjen på 116 006. Denne podkasten er produsert eksklusivt av FILT for Psykologisk institutt ved Universitetet i Oslo og Norske Kvinners Sanitetsforening. Research, manus og klipp ved meg, Madeleine Schultz. Produsent er Anne-Gerd Grimsby-Hår, og koprodusent er Ida Palin Bostadløkken. Prosjektledere hos UiO er Joyce Antonia Oyokoyo og Beate Seibt, som også er ansvarlig utgiver.
Takk til alle kilder som har delt sine historier og fagpersoner for å bidra med sin kunnskap. Podcasten er støttet av Stiftelsen DAM.